så lager de... Men var boxing bedre på show før? Altså, nei, de har blitt tatt igjen, tror jeg. Liksom, det er bare rett og slett tatt igjen. Ja. Typ MMA, da, som kanskje, og UFC spesielt, da, som har vært veldig flinke på å lage show. Jeg vet ikke om du husker når ja, du restet til Bergen, ja. Velkommen til Nordpodden, Stener Olsen. Takk for det, August. Skikkelig Brumunddal jeg har her. Ja, da har vi i hvert fall to. Da har vi to, om vi kan da. Det er sikkert flere her også. Ja, da sitter det en skelle der også. Ja. Kan du kalle det Brumunddal også, Oliver? Ja. Ja, det går det. Ja, det er bra. Boxing. Ja. Kickboxing, thai-boxing, taekwondo. Det har vært en stor del av livet ditt senere. Det har tatt mye tid, ja. Hva er greia med dette her? Hvorfor akkurat det? Hva er det som er så spennende med det? Nei, altså for meg så har vel latt det dreid som en lidenskap egentlig, hele tiden. Som en sånn, en kjærlighet. Ja. Som jeg aldri klarte å slutte med. Nei, for du begynte gammel år når du begynte? Nei, vi begynte vel når vi så på Jackie Chan og Bruce Lee sammen med alt. Altså nunchak og idorull og hyssing? Ja, det var nunchak og prøve å knuse takstein og litt sånn, men nei, jeg begynte vel å trene i Brumunddal taekwondo-klubb når jeg var ja, kanskje 14-15 år. Litt nede i kjelleren og ja, litt rundt omkring. Bruce Lee, var det en greie liksom? Nei, altså, ja, altså han er vel en større greie nå kanskje, men for meg så var ikke han det da. Jeg var mer på Jackie Chan egentlig, og filmet der. Ja, ja, dem var jo vanvittig kule da vi var små folk. Ja, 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 det var jo helt rått og morsomt da. Ikke minst. Ja, så, nei, han var nok... Var det noen andre type idoler på den tiden der som var med for... Ofte så når vi begynner med en eller annen slags form for idrett eller lidenskap sånn da, så blir jo på en måte drømmen startet i at du ser noen andre som driver med noe. Ja, ja, altså hvis du tenker, eller hvis jeg tenker på sånn film og sånn vi så på der, altså var det jo, ja, som jeg snakket om Jackie Chan, og så hadde du jo Bud Spencer og Terence Hill, og de gutta der, og så alle sånne scener med litt sånn kule triks og spark og sånn, det var jo heftig da. Men sånn utenom, sånn i real life, så hadde vel ingen idoler, jeg kjente ikke til noen. Nei, for det har ikke vært noen sånne store kampsportpersonheter i området her, har du det? Ja, ikke da i hvert fall. Eller det var sikkert det da, uten at jeg kjente rom da. Mm. Men i senere tid så har det jo dukket opp mange egentlig. Mye bra utøvere. Ja. Det var det. Av de utøvere som da faktisk har på en måte vært med, aktivt med dette der, hvem er det som står høyest i kurs hos deg? Nei, altså høyest i kurs, det blir jo litt sånn en personlig ting, men... Altså, det er klart at Robert Paulsbyen har jo utmerket seg. Vanvittig gubbe. Ja, vanvittig. Og han har jo vært heldig og fått ført en periode, og det han har på en måte prestert, det er jo utrolig bra, da. Mm. Og sånt også har jo Brumunddal og Camilla, som har gjort det bra, og forhåpentligvis kanskje kommer til å gjøre det enda bedre også. Ja, for hvordan seier har hun dratt i land, egentlig? Hvis du bare forteller meg litt gammel her, og hva, altså... Nei, jeg er ikke helt sikker på alle, jeg skal ikke tørre å si noe her, men... Nei, da slår jeg deg ned. Da får jeg meg, men hun begynte jo med kickboxing ja. På Hamar, når jeg var med oss og ledet den klubben der. Og allerede da så utmerket hun seg som en treningsvillig og masse energi og dyktig utøver egentlig. Så hun begynte jo å konkurrere og gi kamper i kickboxing og tok jo flere Norgesmesterskap og deltok i World Cup og sånne ting og har sikkert mange titler som ikke jeg har helt greie på da. Men så gikk jeg over til boxing og har fortsatt der av Norgesmester der og hatt en pause og fått barn og nå er jeg i full gang igjen. Ja, jeg har følt deg litt med på sosiale medier. Ja. Jeg har faktisk sendt en invitasjon, lurer på om du kommer til podden nå. Det er litt spennende. Ja, helt sikkert. Så jeg tenker at hun har sikkert noen nyheter som hun vil komme med, antar jeg. Ja, så bra. Men hvis du tenker bokse-fighting-ikoner,
verdensbasis, altså type av dem som har på en måte satt seg hos deg da, om det er liksom Muhammad Ali, om det er Mike Tyson eller om det er Prince eller så, altså, hvem er liksom den ultimate fighteren? Nei, i din altså, epoke. Dette er jo en evig diskusjon da. Ja, evig diskusjon. Men nei, altså yes, du har jo Roe Jones og altså, sånn boxing da. Ja. Hvis vi skal tenke på boxing, og så har jo det er jo ikke å komme unna Mike Tyson, selv om kanskje mine øyre, så har ikke han vært den beste, men han har kanskje vært den mest frykta fighteren. Det er ikke, når det går inn i ringen med han, så vet du jo hva som venter. Og, så han har nok vært den mest frykta bokseren, tror jeg, opp igjennom, men så har det jo selvsagt Muhammad Ali og de gutta der. Og jeg mener det at når Tyson var på altså, type 2-3-4-20 år, og var på sin høyde, så har jeg en sånn magefølelse at alle som har vært på sine høyre på andre tidsepoker, ikke hadde stått en runde med en. At det han leverte var kanskje ikke sånn bokseteknisk det vakreste, men han hadde en type råskap og en kraft som ingen klarte å stå imot. At han på en måte bomma litt på slutten av karrieren, det ble kanskje litt mer naturlig. Men, ja, altså han hadde jo, du kan tenke deg, når du skal inn i en boksering, og du vet all den trash-talken og sånn som foregår på forhånd, ja. Der hadde jo han hadde jo på en måte det at folk, mange frykta han før kampen. Han trengte ikke å snakke dritt. Han trengte ikke å si så mye, selv om han gjorde det en periode også, men ja. Han, det var nok med å være av seg selv, og det, når du går inn i en boksering, og du på en måte allerede kanskje har, føler litt på den frykten, da, så har du vel kanskje utgangspunktet, ligger du ganske langt etter. Har du sett den podden med Joe Rogan og Mike Tyson? Jeg har sett noe med Joe Rogan, og ikke sett den sammen med Mike Tyson, har jeg ikke gjort. Nei, det er en helt sinnsvak podd. Ja, jeg vet de henger litt sammen, og det er som han, Joe Rogan, sier, at når han er sammen med Mike Tyson, så fungerer 10% av hjernen hans. Den bare tenker på at den er sammen med han. Ja. Den går ut på å høre på hva han har å si og sånt. Nå. Greia, også Mike Tyson er jo et sammensatt vesen, det hos alle andre. Men det var liksom sånn, det var på nivå der at, hva han pratet på, moras ga han whisky og marihuana som 9-åring for at han skulle sove rolig om kvelden, for han var litt hverdagaktiv. Ja. Og så sier en Joe liksom, altså du begynte liksom så tidlig liksom, når begynte du med tyngre stoff? Nei, det var langt senere liksom, det var senere i livet liksom. Ja, da var jeg 11 år, jeg begynte å røkke crack cocaine. Ja. Så ble han plukket opp av en trener som sa, altså fysisk da, så lå han så veldig langt fremme, men psykisk så var han så nedknekt. Så allerede som ungdom så tok den treneren med Mike Tyson til en hypnotisør som programmerte hjernen hans at du er et vildyr, du knuser alt, altså som hypnotiserte den til å bli rett og slett en slags type drapsmaskin da. Så Rogan flirte liksom, ja, fikk de liksom rettet opp i det? Nei, det rakk han ikke før han døde. Så det var som Mike Tyson sa, når han var 18-19 år, så var han allerede programmert. Han kom fra, altså han kom bokstavlig talt fra slummen, kom fra ingenting. Og det var sånn at når han gikk inn på en flyplass, en 18-19-åring, så stengte folk av butikken sin inn på flyplassen. De bare gikk fra kassa, de gikk fra bare for å være i nærheten av han. Så han, all den massive penger, den oppmerksomheten han fikk, det gikk liksom, når han ser tilbake på det nå, da, så ser han jo det at han var bare en veldig liten redd gutt, ja, ja. Men at det gikk beint i skalla på han. Og du vet da, han ble jo veldig tidlig verdensmester også, han var jo den yngste, ikke sant? Ja. Da, men selv om han da, om han var 19 år, eller hvor gammel, 20 eller hva han var, ja. Så mentalt så var han kanskje ikke mer enn 16, ikke sant? Ja, ja. Så mentalt så lå han jo etter. Han nokka jo liksom voksne som 14-åring. Ja. Så manageren hans var truet av mafien, han sa, nei, gutten er 14 år. Så bare, nå driver du med kødd liksom, dette gjør du for å fucke til tallet her på veddemålet. Så han måtte bare skrive 17, for han ble trua til at du ljuger liksom. Nei, jeg ljuger ikke. Han er 17. Ja, greit, han er 17. Så måtte han bare skrive det som 17-åring. Da gikk han inn og bare rydda opp som 14-åring. Ja. Som sier liksom de fysiske forutsetningene var bare helt, helt sinnsvake. Ja, ja. Og klart at når du kommer fra sånne fattige kår og sånn som så mange av de gutta gjør, er du jo sulten og sånt nå, og du får litt penger og ser hva du kan få til. Mm.
Men sånn som jeg personlig så tror ikke jeg at det hjelper ikke at du kommer fra fattig kår alene. Du blir ikke noe bedre fighter enn en som kommer fra møblerte hjem, for nei, å si sånn. Nei. Men det er klart at de har en... Det spørs litt hva motivasjonen er, ikke sant? Hvis motivasjonen er for å overleve, så har du en ganske sterk drivkraft i forhold til det at du ønsker deg en ny, fet bil. Da. Ja, eksempelvis. Mm. Så, han, jeg tror han sa jo noe på Mike om han trente nå. Og han... Ja, der kan vi kanskje se et bilde her oppe på Normari sin prime. Ja, ikke sant. Han, han trente ikke nå i voksen alder, for han kunne ikke fore den biten av egoet sitt. For i det han trener da, så sa han da klarte han ikke å stoppe. Nei. Og så ble han da bare rett og slett umenneskelig å ha med å gjøre da, altså med familie, unger, nei, folk rundt seg. Så nå i dag så har liksom sånn, han røyka rett og slett marihuana på dagtid for liksom å roe seg ned. Ja, du vet, du skal ha et ganske sterkt ego da, for å nå dit som han er, eller har vært, og sånne ting. Og klart at hvis han går inn i den mentaliteten han hadde den gangen, så det var jo ikke, det var ikke bare bra det han holdt på med. Selv om han var hardslående og vant titler og tjente penger, så var det en bakside der også. Helt vanvittig, helt vanvittig. Mm. Andre type fightere som har vært store navn, som alle vet om. Du har jo på en måte den tekniske siden bak, og en helt annen type interesse av hva jeg har. Jeg bare er den mainstream. Hvem er liksom av de store fightere, og hvorfor har de utmerket seg for deg? Nei, altså, det var jo en periode det gikk som var veldig populært, populært for meg, for de som var interesserte, så var det, gikk jo KN på 2000-tallet. Ja. Det var en type kickboxing. Stemmer. Kamper som var hypet opp til, det var en japansk produksjon. Og der var det var kickboxing, type kickboxing-kamper med low kicks og knær og sånne ting. Og så var det tre runder. Det var ikke noen sånn 12-runderskamper der du måtte tenke litt på at du skulle holde i 12 runder. Det var tre runder, og det var vel sjeldent at kampen var til så lenge. Så der var det jo en god del knockouts og sånne ting. Ble det et taktskifte i det kommersielle? Ja, så boxing fra før da, så er jo det er penger, altså det er det jo fortsatt da, det er jo der penger ligger. Ja. I de store kamper i boxing, det er mer penger i boxing enn, se på en Robert Pølsbyn da, som kanskje har vært sånn, sett fra mye seg, en av Norges absolutt beste kickboksere. Ja, uten tvil. Han har jo ikke, sikkert ikke tjent mange kroner. Nei. Altså det er månedslønn da, i tilfelle. Så i kickboxing... her, sånn som vi kjenner det, er jo ikke noe penger i forhold til de store bokseorganisasjonene. Mm. Men så kom KN, og dette dreier seg om å lage show, ikke sant? Det er jo mye førkamper, underkamper og etterkamper, så lager de... Men var boksing bedre på show før? Altså, nei, de har blitt tatt igjen, tror jeg. Det er bare rett og slett tatt igjen. Ja. Typ MMA, da, som kanskje, og UFC spesielt, da, som har vært veldig flinke på å lage show. Jeg vet ikke om du husker når du restet til Bergen. Ja. Stemmer. Det var vel tidlig 2000-tallet. Jeg glemmer aldri en lille finne som veide 2 kilo og så ut som 100, husker du det? Ja. Han var utgangspunktet en sinnssykt god bokser. Ja. Vi kastet oss i bilen og dro til Gardermoen og rakk fly, og så dro vi til Bergen og skulle se på kickboxing. Stemmer. Da var det Thomas Kristiansen fra Bergen, som var den beste, kanskje, norske den gangen, da, som sagt, tidlig 2000-tallet. Og da hadde de laget et show i Bergen. Det var Bergen, show? Jeg tror det var i Høglandshallen, ja. Og da var det fyrverker i hjørnet på ringa, så vi hadde jo aldri opplevd noe sånt. Nei, sant? For det er som regel Norgesmesterskap og sånt, det var jo inn i en idrettshall, og det er jo fortsatt. Ja. Altså, du bare masseproduserer kamper og blir ferdig på en finale. Og, en pokal, nesten, liksom. Ja. Men der var det jo laget en kveld, da, så var det jo et skikkelig show, og det var jo liten skala det da, men jeg husker jo, vi fikk jo gåsehud når noen kom inn i ringen. Jeg fikk det litt nå når du pratet på det faktisk. Ja, så, og det er sånn de lager litt, sant? Det må være show. Ja, ellers er det ikke noe... Nei, det er underholdning, ikke sant? Nei, det er ikke krig, ja. Så er det jo en type gladiatorer som holder på oppi der da. Ja, det er det. Absolutt, så det er ganske rått. Men altså, du har K1, og så har jo nå på en måte MMA har jo blitt vanvittig stort nå på verden. Altså hvis du begynner å se på sosiale medier, Instagram, YouTube, altså det har jo blitt tatt over. Kan du si at det har tatt over for denne wrestlinga med Hulk Hogan og denne hele gjengen? Altså det har jo blitt en sånn bare at det er
ekte vold inn i bildet. Ja, de har jo faktisk hatt med et par av de gutta fra gamle wrestling-miljøet også, og gått kamper, men de, det blir jo noe annet dette her da. Ja. Absolutt, så det... Nei, de er jo... Det er det der med show da, som har vært veldig god på, men MMA, det er jo fortsatt sånn profesjonelt ulovlig i Norge. Og, det er det? Ja. Så, ok, så du kan ikke ha MMA-fighter i Norge? Nei. Du går jo sånne amatør-type kamper. Nei, altså, det er jo ikke så lenge siden de ble lov å bruke skateboard i Norge, liksom. Så, så vi er jo på etterskudd, selvsagt, spesielt sånn når det gjelder kampsport. Da. Det er jo ikke lenge siden det var lov med proffboksing, det var Cecilie Brækhus som fikk gjennom mitt kamp. Stemmer. Ja, apropos spesielle boksere. Hun har jo på en måte kanskje satt Norge litt på kartet. Ja, da er det Steffen Tangstad og Hans Wold. Ja. Men altså, men Brækhus, altså, kjenner at jeg blir litt ekstra stolt av å være norsk da, altså. Ja, absolutt. Ja, altså, det er noen tøffe motstandere her også. Det er jo den helt riktige typen til riktig tid da. Som, ja. Som ambassadør, som ja, fører boksing her i landet. Så er hun jo, ja, jo verdens beste kvinnelige bokser, og hun kommer jo fra Bergen, liksom. Så, ja, nei, det er skikkelig heftig. Det er skikkelig bra, altså. Så det, det var rett person til rett tid. Mm. Så, men vi ligger jo fortsatt etter på, ja, typ MMA og sånne ting, da. Og sånn som, jeg er jo blitt veldig glad i thai-boksing, blant annet, og da, vi er jo fortsatt ikke med i Norges idrettsforbund. Nei. Sånn som kickboksing er, da. Nei. Så der jobbes det med saken, så ja. Men sånn som du som brenner da for på en måte å ha en type klubb og få flere mennesker til å drive med det, både type profesjonelt og som trening og rekreasjon, er du avhengig av at du må følge trenda litt? Altså hvis du driver med veldig smal, hadde vi åpnet en MMA-klubb nå da, så føler jeg at, liksom, at du kunne trekke deg mer mennesker der enn vi hadde tradisjonelle bokseklubben kanskje? Ja, i utgangspunktet så kunne du det, men det kommer jo det er jo litt tilbake at du kan ikke bare åpne en MMA-klubb og så trene på en måte MMA. Du må jo ha litt bakgrunn for det du driver med, og du blir ganske fort avslørt da hvis du hvis du tror du kan det. Så, men det er klart at det synes på øya etterpå. Ja, men det er jo blitt mer og mer kommersielt. Det var ikke sånn før når vi trente, så vi tjente jo ikke noe penger på å drive klubb den gangen. Nei. Og jeg har jo heller aldri tjent noe penger på det. Jeg har fått noen trenerkurs, jeg har fått noen treningsopphold, treningsleire og alt det, som har vært gull verdt for meg da. Mm. Men sånn som i dag da, som hvis du ser på for eksempel Mudo, som er en kampsportkjede. Ok. De tjener jo penger, i hvert fall de klubber som fungerer da. Mm. Og de har, synes jeg har gjort en bra jobb med å løfte på en måte kampsporten fra en mørk kjelle, fra et mørkt kjellelokale da, opp i dagslys og med vinduer, og folk kan liksom se hva som foregår, som er for å liksom ufarliggjøre det litt grann da. Ja, for der tror jeg det er veldig mange som tenker at det går inn på trening, og så blir det juling. Ja, altså før så, hvis du skulle på et sånn tradisjonelt gammelt gym da, så måtte du ned i trapp, og enten så var det kampsport, eller så var det strippebøler liksom, ja. tilfelligvis hva du fikk da, med for penger, men nei, vi trente litt annerledes før, sånn, i hvert fall der jeg trente, og men det var veldig mye medlemmer. Det var liksom ikke så mye å velge til da. Nå er jo, kan du jo, er jo fire klubber på et hvert gatehjørne liksom, så det er liksom, hvor trives du best og sånn. Og, nei, jeg vet ikke, jeg har jo ikke gjort dette for penger. Dette er, som jeg sa til i begynnelsen, en lidenskap og en kjærlighet, og jeg liksom har ikke lyst til å stenge døren for noen. Hvis noen har lyst til å bli med å trene, og noen kommer med en forespørsel, så er døra liksom alltid åpen. Hvem er dette for? Nei, det er jo for hvem som helst da. Altså, hvem som helst? Kan alle liksom? Ja, altså sånn som vi gjør i dag da. Nå trener vi på Phoenix. Jarl, en kompis min som har vært med nesten i alle år, holder jeg på å si. Vi trener sammen, og så har vi sagt at de som vil bli med, får bli med. Ja. Så tilpasser vi oss deretter da. Ja. For nå er jo vi er jo sånn mildt sagt godt voksne, ikke sant? Men vi sitter på mye kunnskap og har vært med lenge, og
Og vil jo gjerne dele det vi kan med andre, ikke sant? Mm. Og det er uansett alder eller fysikk eller hva som helst, så har jo, kan jo ha tilpasset det for all, hvem som helst. Men der kommer på en måte noe som har vært ganske hardt diskutert tidligere i forhold til det at du lærer folk å utøve vold. Mm. Og det ansvaret dere har som klubbtrenere mm. på å gi den kunnskapen videre til noe som er produktivt. Mm. Nei, det er et absolutt et stort ansvar, men jeg føler at det er svært sjeldent det har vært noe problem. Altså det, og de som har på en måte døtt ut på den, og det som det har skjedd med det, de kunne like godt ha sparket fotball i Brumunddal eller på Amcam, og så ja. Hadde de havnet i samme situasjon. Ja, ja du bygger det, jo ikke opp folk sånn sett. Nei, det er nei, ikke en, du bygger jo ikke personlighet da. Men. Nei, men det er klart at det er noe vi informerer om. Det er noe alle kampsportklubber informerer om, og det er liksom, for oss så er det en veldig naturlig del altså, av det, at dette blir ja, forklart og sånne ting, hvis det skulle være noe tvil om det da. Mm. Det jeg lurer litt på nå. Når du snakker thai-boksing versus MMA og forskjellige ting, men thai-boksing, hvis du går litt gjennom 101 på hva er thai-boksing og hva er det som gjør at, nei, altså at det er thai-boksing? Ja. Nei, jeg bodde jo en periode i Oslo, og der var det jo masse forskjellige klubber da. I jiu-jitsu, brasilianske jiu-jitsu, thai-boksing, kickboxing, ja, hva som helst du kunne velge å brake. Og det gjorde jeg, for jeg synes jo at alt er spennende da. Før så var jeg sånn at jeg begynte med taekwondo, ikke sant? Og så var det kickboxing, og da trodde jeg at det var jo kickboxing, det var jo ikke noe som var råere enn det, ikke sant? Nei. Men så var jeg på en grappling-trening i Oslo, type bakkekamp da. Ja. Da skjønte jeg at kickboxing, det funker det også, men hvis noen får tak i deg, så da er det kjørt. Ja. Så jeg har alltid vært sånn at jeg synes alt er spennende og vil prøve alt, og så jeg trente her en stund og fikk en litt sånn basisopplæring, får jeg si da. Mm. Men når du møter en som er erfaren på bakken, så har du svært lite du skal ha sagt også. Men for meg da, så begynte med taekwondo, gikk videre til kickboxing og boxing. Taekwondo, hvis du forklarer litt for folk som hører på, hva er basen i taekwondo? Det er masse spark, flashy spark. Flashy, altså det ser flott ut. Ja, ja, høye spark og harde spark, ikke minst. Og det er også klart at du blir god på det du trener på. Mm. Og de trener jo veldig mye spark, og blir jo deretter veldig gode på å sparke. Mm. Og dette er jo en OL-gren, ikke sant? Okay. Så dette her er jo veldig spesialisert sparketeknikker og sånt nå, som er tilpasset poenggivning selvfølgelig. Ja, så også, der er det ikke om å gjøre bare nokke folk ned? Nei, altså, og klarer du det, så er jo det, har du jo vennet i kampen da. Men klart at det er jo, du må jo gå for poenget. Det er jo som regel det som avgjør en kamp. Ja. Nokker den, så kan jo det selvfølgelig avgjøre, men som regel så er det jo poeng. Ja. Men det er sparketeknikker. Er det en fullblods fullkontaktsport, vil du si det? Ja, absolutt. Ja. Absolutt. Ja. Men jeg ser der har de med veste på seg mer, og altså, de er kanskje noe mer beskyttet enn type kickboxing da. Ja, altså det er jo en veldig teknisk sport da. Mm. Men altså de er utrolig dyktige på spark da, selvfølgelig de som er gode da. Mm. Og så har du boksing, da er jo boksing, det er noe folk kjenner til, ikke sant? Det er jo ikke albur, bare kontaktmannskap. Kun ren boksing. Og så kan du gå over til kickboksing med slag og spark. Der er jo de sparka som du kanskje kjenner litt fra karate og så er det boksinga fra vanlig boksing. Så det er mindre fancy spark, men mer kanskje inne for å skade mer. Ja, ja det, det er tunge spark. Går det ned mot bena sånn der også, eller? Ja, nå har de jo gått videre med det, da, for de ser jo at de må utvikle seg i dumme. Ja, for tidligere så var det egentlig hofta opp. Fra hofta opp. Ja. Men nå er det også fra lave spark, da, low kicks. Rett i leggen og låret og kner og alt. Men det er jo delt opp i forskjellige grener. Da. Ja. Du har jo en som heter fullkontakt med low kick, og så har du vanlig tradisjonell fullkontakt. Så du kan jo liksom velge hva vil du være med på. Ja. Og du kan også gå lett kontaktkamper.
og du kan også gå semikontaktkamper. Ok, så du har forskjellige variasjoner. Ja, så du må ikke være en sånn, altså det er forskjell på fysikken på folk, ikke sant? Og noen er jo, noen vil gå full kontakt, det passer dem bedre, andre vil heller gå andre typer grener. Så det er valgfritt hva du vil satse på. Thai-boksing kontra kickboksing? Altså poenggivningen i thai-boksing, den er veldig annerledes, og det gjør jo selve kampen annerledes, da, og det er jo treninga, ikke sant? Hvis du står en tradisjonell guard i kickboksing, og en sparker mot deg og treffer deg i armen, så er det jo ikke poeng, for du treffer jo garden. Men i thai-boksing så er det poeng. Så du får poeng på å treffe guard? Ja. Ok. Det vil si at kontakt bare, så har du poeng? Ja, og det vil si at du får jo mye mer fart i kampen, da. Ikke sant? For, ja, for da er det bare peise på. Ja, og der er det litt sånn, altså, fra Thailand så er det jo litt sånn, ikke sant, du skal jo ikke rygge, det er ikke lov å rygge. Nei. Så du blir trøffet av et spark, så skal du gi et spark, og sånn holder de på, ikke sant? Ja, for det har du sett ofte i de kampene at de står annen hver gang, de står bare og leverer. Ja, og det er liksom i kickboxing så kjører du kanskje kombinasjoner, ikke sant, med rette slag og følger på med spark og kanskje avslutter med et slag igjen. Mm. I thai-boxing så er det litt mer sånn, en og en teknikk da, som er blytungt, ikke sant? Så, står bare og straffer hverandre. Ja, på en måte så står du sånn toe to toe, eller hode mot hode, og så er det bare å kjøre på. Men i thai-boksing, så i hvert fall det jeg har sett, selvfølgelig det er litt mindre type av den der bokse-greia. Ja. Altså, de er ikke så opptatt på, altså en thai-bokser var god på å slå da. Kunne sikkert ha gjort det ganske bra. Ja, absolutt. Så. Men de må ha en litt sånn spesiell guard blant annet. Ja. Du kanskje kan finne, og de har noen sånne dansere, vet ikke om du kan finne noen oppe på YouTube-tålet. Og thai-boksing, de har jo også litt mer det der rituelle, ikke sant, med buddhisme og... Ja, for det er jo en jævla dans og noen greier. Ja, og den, det er jo en litt sånn morsom sak egentlig, og veldig viktig for spesielt thaira og europæere og western fightere liksom. Da, som det er tradisjon på en måte, er det take one og så går det med pomser, er det ikke det? Ja, det er pomser som de bruker til, for å øve teknikker og vise på gradering blant annet. Da. Mm. En sånn dans da, som du snakker om i thai-boksing, den heter Wai Kru, og den blir på en måte lært i generasjoner gjennom thaira. Da. Så det er mange typer avarter av samme dans? Ja, den er personlig. Det er en personlig dans, og den fungerer. Kan jeg danse din personlige dans da, eller blir jeg trøbbel? Nei, det går fint. Ja, så det er ikke sånn som det er maori-dansere liksom? Også, det kan være at du lærer det av meg, ja. og så viderefører du den på en måte. Og den bruker de jo til før kamper, da. Og da er det jo for å... Ja, de hilser jo blant annet ikke sant, til kongen i Thailand og til familien sin og sånne ting. Ja. Og så starter dansen, og da det fungerer som en type oppvarming og for en mental forberedelse til kampen, da. Er det noen utsyking av motstander der i den dansen? Ja, de har jo lagt inn noen sånne... Stikk? Stikk, ja. Du ser de liksom bruker en spade og lager liksom grava og peker mot motstanderen. Du skal oppi der og... Der, ja. Ja, så er det show. Det er litt show, og så det er litt kult sånne ting, da. Mm. Og så er det jo... Men det er mange... Thai-boksere går jo alltid over taua i stedet for imellom. Ok, hva er grunnen til det? Jo, for de er redde, ikke sant? Hvis de går mellom tøva inn i ringen, så symboliserer det at de blir bært ut på båret under tøva, under kampen. Ja. Så de går alltid over. Da. Går alltid over. Så det har liksom sånne ting. Jeg synes sånn er litt kult. Da. Liksom det tradisjonelle, kulturelle, i tillegg bare til å slå og sparke putter. Da. Så er det liksom noe mer da, for de som ønsker det. Har du kommet ned til Thailand og sett på noen matcher enda? Nei, jeg har ikke vært i Thailand. Jeg har vært så heldig. Vi har jo hatt en thai-gutt, han Matt, og vært med oss. Og han tar jo med seg litt den biten der, da, som er veldig, veldig kult. Også. Er du på tapeten og ned og ser på noen turneringer der nede? Ja, absolutt. Altså, dette har vi jo pratet på i mange år, ikke sant, til å komme seg ned og så, men... Jeg har jo vært en del her nede, og har jo vært på noen sånne type kamper. Det er litt sånn show, for du vedder penger der også. Mm. Så når du da på en måte kommer inn da som utlending, så vet jeg veldig lite om bakgrunnen da. Så det blir liksom spennende, du blir servert øl og greier, du kan sitte her og røke, og det er liksom, det er full kaos, og så er det sånn... Nesten sånn chicken race, holdt jeg på å si, de driver vedder penger i årene og styrer, og så kan de plukke ut, liksom, jeg har trua på den der, så slenger du 1000 baht eller et eller annet da. Ja, ja.
Så er det litt... Ja, det er, så, og da er det sånn en eller annen lokal politimann som står kanskje gjerne bevepnet uten uniform, som da tar inn penger, og så kommer det å dele ut igjen etterpå hvis det er vennlig og sånn. Da. Så de kjører det showet, da sitter de og hyler og skriker og driver med penger alt og frem. Du skjønner egentlig ikke dritt, du bare stikker noen lapper ut til siden. Altså. Da har du sikkert hørt denne musikken i tillegg da, under kampen, så de blir nesten litt sånn ør i hodet. Ja, skikkelig, og de kjører. Ja. Men det som er sykt her, at altså, det er liksom 8-åringer som kommer inn, med fighter minds, det er bare liksom sånn helt sykt. Og for dem så betyr det helt vanvittig, for det kan jo være en eller annen som bor en eller annen stråhytte, et eller annet faen stelle. Og så vinner den kammeren, så kampen så går med månedslønn. Så dette er jo en investering for familien, og i det de da fyller drivstoff på bilen og reiser inn til bya for å være med på en sånn en, så betyr det veldig, veldig mye da. Ja, ja. Så jeg pleide å gå og tipse da. Dem på en måte synes på en måte leverer veldig bra, og så får de noen kroner da ekstra. Ja, ja. For dem så betyr det veldig mye, for det er jo ikke noe mye penger for dem heller. Og da er du tilbake til drivkraften, ikke sant, for å vinne en kamp da. Mm. Mentaliteten de har med seg, ikke sant. Ja, de tar det opp på alvor liksom. Ja, det er mjølk og brød, på å si vann og brød det. Ja, det er vann og ris. Vann og ris. Vann og ris. Og en annen kylling. Ja, men det er ganske heftig, altså du prater på 8-åringer og 7-åringer, og det er jo helt naturlig der nede, ikke sant? Hadde det skjedd her, så... Det har vært oppslag i veien. Men dette der er jo så... Jeg skjønner at folk, sånn som MMA da, det folk synes jo at... Eller folk, sier jeg. MMA, hvis du... Hva er MMA? Ja, det er jo en mix av alle de kampsporter vi prater om da. Av alt? Ja, av alt. Så er du sumobryter, skal du være med i MMA hvis du ønsker det? Ja, og det var jo det helt i begynnelsen. Åja. I begynnelsen så var jo dette lagt opp sånn at de skulle finne ut hva er den beste kampsporten. Det var jo da så Gracie Jiu-Jitsu fra Brasil. Ja. Det er av brasiliansk Jiu-Jitsu. Ok. Som på en måte utfordret, de utfordret jo folk i Brasil og sånne kjente navn fra Japan og sånt nå, til å gå kamper da. Ja. Og det er jo ubegrenset tid, helt til en var ferdig, eller ga seg da. Ok, det var ikke noe, var det ikke runder eller noen ting? Nei. Du bare gikk inn, så gikk bjella, og nå driver du ikke på, det er en dett. Jeg holdt dem på. Og dette utviklet seg, ikke sant? Og så skulle de arrangere et sånn stevne da, det Ultimate Fighter Championship, UFC da. Og i begynnelsen, det var ikke regler, altså det var ingen kunne noen regler. Det var en bokser som stilte opp med én boksehandske. Var der? Ja. Han visste jo ikke, han satt i garderoben og fikk beskjed om at ok, du skal gå kamp nå snart, og alt er lov liksom, men ikke lov å bite og sparke i skrittet liksom. That's it, og klorete øyer og sånn, ikke lov, men altså de lugget jo hverandre, så de dro jo av håret på hverandre, det var jo helt... helt sykt. Ok, sånn skikkelig street fighting rett og slett. Ja, han ene som satt på han Bill Wallace, tror jeg han heter, han var en superfoot, kalte han, men han var en sånn tidligere karate-champion. Ja. Han har spilt i Bruce Lee-filmer og alt som er. Han satt jo da på fremste raren og sånn, og skulle se på dette her, og han sa at det flagret jo tenner over hodet på han, for det var en som ble sparket mens han lå ned, ikke sant? Så det er klart at dette her er jo vanskelig å få mainstream og selge ut, ikke sant? Ja. Så du måtte jo gjøre ting. Du måtte jo få inn regler og dommere og bygge da. Og så har de jo bygd det videre til det det er i dag. Og i dag så er jo MMA på en måte en egen kampsport. Før så var jo dette her, i dag kan du dra på en klubb og trene MMA. Ja. Før så trente du karate eller judo eller sånn, og så gikk du en MMA-kamp på en måte. Da møtte du en som kanskje var spesialist på boksing da, eller spesielt god på spark. Mm. Men i dag så funker ikke det. Du må være god i alt, ikke sant? Så du må kunne bakkekampen, du må kunne brytinga, du må kunne strikinga da, som er slag og spark. Og da er du på en måte inne i MMA-verden da. Når du kan beherske alle disse her, og så vil du jo selvfølgelig ha noen spesialiteter, ikke sant? Som, hvis jeg hadde begynt å trene MMA, så ville jo jeg vært mye bedre oppe på beina enn på bakken. Ja. Jeg ville jo prøvd å holde meg oppe der. Ja. Men jeg kunne ikke ha stilt opp en kamp uten å vite hva som skjer der nede. Nei. Hva tenker du som personlig? MMA, altså du har jo på en måte pratet litt om det med thai-boksing, du liker den tradisjon-biten. Nå er det på en måte, kan jeg si at det er mer vekk fra tradisjon og mer over i ren vold?
For det er jo ganske... Ja, vi alle har sikkert sett det, mange som har sett på YouTube og, eller har fått opp noen greier på Facebook på noen av sånne knockout. Altså, det går ganske hardt for seg. Ja, altså, og når du trykker på liksom, de 10 beste knockout av MMA, sant, så er det jo brutalt da. Men det er jo som å trykke på de 10 verste fallene i hoppbakken, ikke sant? Det er brutalt, ja. Det er ikke noe pent der. Nei. Så liksom, mens så tenker du på alle de yngre da, som trener for eksempel og alpint også, ikke sant? Når du kaster det ned fra en fjellvegg med is og to planker under beina, for meg så er jo det... Idioti. Ja, det er ganske drøyt da. Ja. Så, men det er jo mange andre som driver med alpintrening som ikke er der enda, på en måte. Som at det er kanskje mer bra for helsa di da, ja, enn hvis du datt i fjellet der. Ja. Så det er, liksom, det er jo liksom de her toppa og de spissa du ser, ikke sant? Og toppidrett og en sånn eliteutøver, så kan man jo diskutere hvor sunt det er for helsa på sikt, uansett hva du driver med egentlig. Mhm. Men klart at dette det er jo, når du går inn i bur i MMA, så klart at det er jo... For der er det bur. Der er det bur, og det på fordelen med det er jo at du slipper å bli skadet når du blir slengt for eksempel ut mellom taua, da. Ja. Kastet, ikke sant? For det er jo kast i dette her også. Ja, for det kan være judo. Ja, ja, ja. Og da er, blir du i hvert fall ikke kastet ned på bakken, da. Nei. Men det... Jeg tror sånn sett så er det jo litt tryggere med et bur da. Mm. Så, men så ser det jo også litt... det er litt kult da. Det er litt for show også, ja, så det ser jo litt sånn, det er inne i et bur. Men jeg tror at sånn treningsmessig, sånn, hva funker best og alt det der, altså det tror jeg kommer an på utøveren, ja, altså. Hvis du er... Så du den der snutten som den ligger sikkert på YouTube, det er en MMA-fighter som drar da og skal møte en sånn kung fu master fra Kina, den høyeste hodet der, og når kung fu-duden får rett og slett grisebank, ta en yngre MMA-fighter, altså det var ikke nærheten, han sto med noe sånn der karate-kid-opplegg, og så bare ble den kjørt over et tog, ja. Så duden måtte vel rømme ut av landet, tror jeg, altså han var rett og slett drapstrua, for det betydde så mye for tradisjonen da, så kommer det bare en ungjypling, og så bare kvister den. Ja, nei, du ser jo utrolig mye rare klipp da på YouTube på folk som tror ting funker, ikke sant, med kraft og at du skal ikke være borte i en person. Ja, har du sett den? Så klarer du å rulle om rundt. Kan vi stadfeste nå at det ikke fungerer? Ja, men det er fortsatt noen som tror på det da, for de har jo medlemmer og folk... Seriøst? Det er jo i bakken. Ja, ja. Ja, absolutt. Så, men da ser du det klippet som du ser da, det ender, får du det et slag da, så, eller et spark, så... Da får du en sånn reality-check. Check! Ja, ja, det var skikkelig neseblod, og det bare gikk ordentlig gærlig med en gang. Ja, ja, det var bare å snakke om sekunder, så var den topp-duden i Kina, han var bare nede. Ja, men klart at det er for dum da, som han som gikk i bakken, og sikkert alle dum som trener det han trener, det er sikkert bra for dem å trene, men det er ikke bra for dem å gå i en kamp mot en MMA-utøver fullkontakt. Nei. Altså det er sikkert fint. Kjempefint for dem å stå i parken og tai chi eller qigong, eller hva de driver med da. Men altså, det er ikke alt som fungerer i en fullkontaktkamp. Brasiliansk jiu-jitsu kontra MMA, altså er det liksom borderline litt likt? Altså brasiliansk jiu-jitsu er en del av MMA. Hvis du skal bli en MMA utøver da, så må du på en måte lære deg de grunnprinsippene som brasiliansk jiu-jitsu har da. Det skal ligge i bånd? Ja, for de gutta som er dyktige i brasiliansk jiu-jitsu, de ligger gjerne på ryggen. For dem så er det en angrepsposisjon. Ja. Mens du, eller for de som ikke kjenner helt til det, ikke sant? Hvis du får en i bakken, så tenker du at nå er jeg vennlig, men for dem så er det kanskje starten på kampen. Okay. De kanskje legger seg ned av egen frivillige på ryggen for å liksom bare vinke deg ned. Ok. Og da hjelper det ikke. Altså. Da bare låser de det, og så skjer det ting. Ja, altså det er veldig utrolig effektivt da. Ja. For de går jo på ledd og håndledd og skuldre låser og alt. Ja, for der er det, hva? De manipulerer ledda dine rett og slett, så du får så smerte at du må bare gi opp. Ok. Hvis de da ikke kveler ut. Da. Ja. Så det er mye, altså det er ikke så mye slag og spark der, det er mye. Ja, nei, ingen slag og spark. Ikke noe der? I utgangspunktet ikke, da. De bare setter seg ned på bakken og begynner der, da. Ja.
Men i en så har du ærtet på en sånn gubbe som setter seg på bakken og tenker, nå skal han få sin ørefikk, så bommer det litt skikkelig. Ja, du ser det jo på øra deres da, de gamle bryter sånn blomkålører, ikke sant? Ja. Så ser du at dette er gutter som har vært ned på bakken mye. Ja, for det ser du jo når du ser Jensen bare har et øre som ikke har, har riktig form. Du kan se om du finner et sånt øre, Oliver. De er ganske syke de ørene der. Blomkålører. Ja. Så for nå søker på å gi ut si ears. Ja. Nei, altså, så det er jo en del av de MMA-utøvere har jo den bakgrunnen. Mm. Skal vi se. Og må jo da se her, ja. Der har det skjedd et eller annet med øra. Ja, det er ikke bare det at den ikke hørte på. Oi, der har det en ordentlig en, Oliver. Hva er det som skjedde der egentlig? Nei, det er jo trauma. Det er slag eller at de har legget med en albu og gnikket på. Så vokser brusken der? Ja, så du kan jo tappe det da, vet ikke om du ser det, noen som bruker sprøyter og tapper. For der er det bare væskefylt? Ja, det blir jo brusk da, vet du. Oi, jeg vet ikke om Apple tok høyde for det der med iPod-en sin. Nei, jeg driver med sprøyter og kan tappe litt. Ja. Så, men klart at dette, der ser du nede til høyre der, og man bruker sånne beskyttelse da, for å unngå rett og slett det der. For en ting er jo hvordan det ser ut, det er jo en ting, men det kan jo gjøre at du hører dårligere selvfølgelig da. Ja, det blir mindre mulighet for å slippe inn lyd. Ja, ja. Så dette er en sånn typisk skade av MMA og jiu-jitsu da? Jiu-jitsu, bryting, grappling. Mm. Grappling er jo på en måte sånn, det du kaller all bakkekamp da, om det er brasiliansk jiu-jitsu, bryting, eller det som skjer nede på bakken kaller de grappling. Det er grappling? Det er grappling. Ja. Så der har du både med gi, eller drakt, og så er det uten drakt. Ja. Uten drakt, så kaller de det no-gi grappling. Faen, det blir noen nakkeproblemer tatt der. Ja, altså det... Der ser det gå hardt utover armen, ser du det? Ja, hun, jenta, som, ja, du ser at... dette ser jo ikke bra ut. Når hun lander der, så gir det seg garantert. Da er det bare tappet, ikke sant? Da er det en som blir kvert ut, ja. Ja, da er det bare å slå fingrene i bakken eller på motstanderen, så slipper han det opp. Da er det ferdig. Da har du gitt det. Ja, da har du på en måte tappet ut, da. Det er måten å... Og liksom hvis, i en kamp, ikke sant, så har du jo mye adrenalin i kroppen, tåler mye smerte, ikke sant, så du ser folk som ikke gir seg, så sovner de jo, ikke sant. Ja. Eller så kan du jo knekke arm, eller, ja, det er ganske, det fungerer, det der. Ganske brutalt. Jitsun, altså. Den tradisjonelle jitsun, som er liksom kanskje litt mer kjent, det er jo liksom en blanding av slag og spark og kast og litt bakkekamp. Der har du liksom... Så er det forskjell på brasiliansk jitsu og jitsu? Ja. Det var jeg ikke klar over. Den tradisjonelle, så er det litt mer slag og spark, og samtidig som har kast og litt bakkekamp. Så det er blanding av karate og judo? Ja, det kan du si. Ja? Ja, det kan du si. Jiu-jitsu, det er jo fra Japan, og judo også er jo fra Japan. Men judo så har det jo kun de kasta. Ja, for det er en bløt, nei, hva kaller det, altså ikke slående. Ja, altså, og det er jo en OL-gren, ikke sant? Så de er jo veldig spesialiserte på konkurranse da. Ja. Jiu-jitsu, sånn tradisjonell, vil jeg kanskje kalle det litt mer type selvforsvar. Mm. Alt fungerer jo som selvforsvar i den forstand, men liksom, så lenge det er en OL-gren og sånt, så blir det ofte trent på teknikker og poeng og sånne ting. Men da vi drar på brutale ting, du har jo den Krav Maga. Ja. Det var jo ganske... Ja, det er rent selvforsvar, og det er jo utviklet i begynnelsen fra Israel, ikke sant, i de konfliktområdene der nede. Ja. Så det er jo på leve eller dø, på en måte. Ja, for det er bare ødelegge. Ja, det er... det er sparke balla og ødelegge, ja, liksom, altså, ut med øye og... Det er sparke balla som er kanskje en av de teknikker de trener mest på, da. Men, ja, for det er å få pistoler, kniver ut av hendene. Ja. Der, altså, du blir trua, ikke sant, på livet og kommer deg ut av den situasjonen, og da fungerer det liksom ikke å rygge to skritt, for da får jo motstanderen den avstanden ønsker for å utføre de teknikker, så da er det liksom rett på. Og jeg trente dette her en periode, og da kjøpte jeg en bok, og bakerst i boka, det kom, fått liksom lest gjennom det meste, så dreier det seg om selvforsvar mot håndgranat. Åja. Oh, da tenkte jeg at ok, det er ikke helt aktuelt. I Brumdalen akkurat per i dag? Nei, det var ikke det. Men der ser du liksom å liste liggen da. Men de har en klubb på Hamar
En veldig bra fungerende klubb okay. med dyktige instruktører, voksne, godt skolerte folk. Altså, så den klubben er veldig bra for noen som ønsker å prøve det. Så hvis jeg har forstått det rett ut av der, har en kamerat når jeg trente det, som pratet litt om det åt meg, og det er liksom at det går veldig mye på de naturlige reaksjonene du får, at du forsterker dem da. Ja. Samme, altså du får en kvist på øyet, da vrir folk huet, altså at du har, at det er veldig sånn der spesifikt trent oppimot hva skjer med et menneske hvis du gjør sånn, og så kontrer du sånn, at du på en måte, litt sjakkspilling da. Ja, altså jeg tenker at hvis noen tar tak i armen din og gir deg smerte i armen, så er det naturlig å vri huet unna. For huet vil på en måte litt unna smertepunktet. Ja. Krav Maga så trener du kanskje litt motsatt da. Der, og så er det Da går det noen skaller i stedet, ja, liksom. Ja, så du må trene mentaliteten din til å bare gå rett på. For de fleste, hvis du da, du kommer deg ikke unna, ikke sant? Du sitter. Du sitter fast, du kanskje prøvde å stikke av, men det nytter ikke. Så du må bare rett på faren. Og da, hvis det står for eksempel en med en, kall det balter da, ja. Og skal slå deg, ikke sant? Så bruker jo han litt tid på å få svingt det rundt, da rekker jo du med riktige teknikker å være innpå og kunne forsvare deg. For, kommer du innpå så får du ikke slått deg med balter. Da får du ikke slått deg, så det gjelder jo alt egentlig. Ja. Men klarer du da å løpe inn og rett imot faren, da, som på en måte for de aller fleste er ganske unaturlig. Men det trener de på, og da får du en sånn mentalitet. Du snur om på refleksene dine? Ja, rett og slett. Du får litt annet reaksjonssystem da. Ja. Så jeg så en av de gutta på butikken på Hamar her, som jeg kjenner godt, og tenkte jeg skulle klappe meg på ryggen og si hei, men låt være, og så ropte jeg litt på avstand. Ja, hoi! Nå klapper jeg altså. Da stod vi i fruktdisken der, så jeg var litt sånn usikker på reaksjonen der. Ja. Ja, men det trener jo på at du blir satt i midten, og så er det 8-10 mennesker rundt deg, ja, som bare rett og slett begynner å gå og angripe deg, ja, og så kan du bare slåss deg ut av den ringen. Ja, og så skal det være naturlig. Altså når den gangen jeg trente det, så var vi ute på vinteren med olabukse og vintersko, og ble på en måte angrepet. Seriøst? Ja, rundt et hushjørne, og så skulle vi forsvare oss på best naturlig måte. Var det ikke plukket inn av politi noen ganger? Eller? Nei, ja, vi drev litt sånn utenfor byen. Da. Ja, det var ikke vi sånn det. Vi drev ikke midt i gågata. Nei, utenfor Peppes liksom. Nei, altså. Der er den! Nei, det var, de skulle holde et kurs, Krav Maga-kurs, jeg husker ikke om det var et 3 måneders kurs eller noe sånt, ja. Så jeg meldte meg på der og tenkte at dette kan bli heftige greier. Vi var jo 2 stykker som hadde meldt oss på, så vi fikk jo særdeles god trening da. Ja. Og jeg har jo på en måte ført de gutta videre, og nei, det er skikkelig artig å se, de gjør det kjempebra. Hvem er det på? Altså, er det konkurranse der også? Nei. Nei? Ingen konkurranse, det er rent selvforsvar. Og de blander jo inn litt slag og spark og sånne ting, ikke sant? Men det går på å avvepne motstandere og gå rett på, altså, og lære seg mentalt. Kan du si at det er noen ultima? Altså hvis du er ikke interessert til å være med og konkurrere eller noen ting, men du er kun ute etter å trene etterhånd for å ha muligheten til å forsvare deg selv, ja. Er det kanskje en sånn ultimat sak? Eller? Ja, i mine øyne, ja. Ja. De tenker jo sånn at de skal ta hvem som helst fra gata, ikke sant, og bruke kort tid på å lære dem selvforsvar. Ja. Men nå er vi i Norge, ikke sant, og sånne ting, så det blir litt annerledes. Men siden jeg er i Israel, så er jo dette her høyst relevant. På barneskolen, ikke sant, så er det jo i undervisningen. Seriøst? Ja. De lærer om det på barneskolen? Ja, de begynner tidlig. Yes. Ja, men der er det jo litt annerledes enn her. Men, litt? Når jeg har vært med der, så ikke sant, jeg har jo det der, jeg liker å få på meg bokshandsker og på en måte gå noen runder og spare, og synes at det er veldig bra for meg da. Ja. Sånn som jeg liker å holde på. Men skal du lære selvforsvar på kort og effektiv måte, så er jo det veien å gå, tenker jeg da. Ja. Men som sagt, du har ikke den konkurransebiten, men graderinger har de jo. Det er graderinger, absolutt, ja. Hvordan er det den fungerer? Nei, der er jo de selvfølgelig, da har ikke jeg gradert meg med de gutta her, for
detta var ju genom den kursen jag gick den gången, men de har ju lite sån realistiska övningar då kan du se. Ja, så det är inte så att du ska visa att du gör ditt och datt. Jo, det är det. Du står i lösa luften liksom. Du har ju en partner rätt sånt som du visar tekniker och såna ting och försvar mot olika ting och så är det ju om man gör det mest möjligt realistiskt då. Blir mycket skador på träningen? Ja, så du måste vara fokuserad då. Och så klart de brukar inte äkta knivar då, men klart att visst du har en sån lekekniv då och så smörjer på lite röd läppstift på den och så ser du om du har någon märker på kläderna din etterpå. Ja. Så kampsporten i sig själv, hur tror du det kommer till ända? Alltså vi har haft en då jag måste ju då är inte följer jag inte med på samma mått som dig, men det har ju varit en ganska sån här från K1 till MMA och grejer. Alltså det har varit en ganska kraftig utveckling då, och det har blivit vanvittigt kommersiellt. Då du och jag växte upp så var du inte. Nej. I nära, alltså då vi hade boxinga. Mm. Och så hade Karate Kid. Ja, nej, det sker så fort som allt annat, men vad är det trenden tror du? På världsbasis? Alltså det du ser att det blir mer och mer brutalt egentligen. Det är ju det folk vill ha underhållning. Ja. Folk vill se knockouter och sånt ting, men det som är då, så för folk flest så tar det ju tid att bli på en måte acceptera och se det vackra i brutaliteten då. Ja. För jag husker ju tillbaka, detta var säkert på 90-talet. Det var för MMA. Före det het MMA, då kallade de det shootfighting i Oslo. Ja, stämmer det? Ja. Jaha. Da var jeg invitert, jeg vet ikke om du var med da. Nei, det var ikke med. Jeg tror en Frode Mosatter som dro. For å se på... Stemmer det? Se på et shootfighting-stemme inne der. For da drev de og prøvde å bygge opp... Det var jo strengt alt ulovlig da, var det ikke? Nei, altså shootfighting var jo på en måte lov, men det var en sånn undergrunns... Ja, ja, altså, det var kjeller. Ja, ja, det var ikke noe... Det var ikke ulovlig å trene, men... Nei, men kampa? Ja, altså... Men shootfighting var litt annerledes, for da var det ikke... Du hade stående gamen med slag och spark uppe, men så fort du hamnade på backen så hade du inte lov att slå längre. Då okay. var det grapplinga som tog över. Okej, okay, så du skulle inte slå ned det. Nej, det var inte lov. Det gör de med MMA. Det gör de med MMA. Men jag såg ju det när de drev med den där brytningen där nere och de fick tak i armen och började vri och dra och sånting, så satt jag och grein på nasen och syns att det såg ju fryktelig ont ut och jag liksom tänkte att detta här, det ska jag aldrig vara borti någon gång, för jag syns att det var ändå då hade jag sett mycket boxing, kickboxing och allt. Ja. Fört med ganska mycket och blev kontaktad för att det var väl en kontaktperson uppe här genom kickboxing tror jag, så han hade säkert funnit namnet mitt på nätet en plats. Och tänkte väl att det kanske detta var något för oss på Hamar då. Men den gången nej, alltså det var ju helt oaktuellt, alltså det såg ju helt för jävligt ut syns jag då. Ja, ja. Alltså du men så tar det tid och så måste du sätta dig lite in i tekniker och så måste du sätta dig lite in i reglement och så måste du följa med och se och liksom förstå det för du kan på en måte godta det då. Ja. Och det är ju det folk som inte har sån jättestor intresse inte gör, inte sant, för de ser på YouTube det och det är det värsta, inte sant, det värsta knockouta som är liksom, ja, ja. Det är det vi vill se. Ja, det som sprider sig. Ja, inte sant, och så då har folk har talt, algoritmen säger att det är det folk vill ha. Ja, och det är inte där du ska börja egentligen, det är det du får då. Mm. När du ber om det, så för mig så tog det ju väldigt lång tid för att kunna liksom si att detta här var att det var en bra kamp och sånt ting, för till begynnelsen så var det bara brutalt, men nu kan du se liksom, jag kan ju se ett slag i boxekamp som jag kan säga att kasta ut av mig och säga att åh, detta här var ju helt nydligt. Mm. För det var helt vackert liksom. Ja, ja, ja. Mens andra liksom vrir sig undan och syns att detta är bara brutalt. Men du må på en måte kunna ta den tiden och sätta sig in i saker lite sånt som allt annat då för man uttalar sig allt för mycket, för det är klart att det är brutalt, det är det ju. Och det är inte för det är bara för någon få att gå i elitkamper och sånt då, så man måste på något sätt finna sin plats, att du kan fint komma utrent och träna MMA, för det är massa olika tekniker du kan träna på, du kan rulla runt på backen, du kan bruka säcken, partner, allt möjligt rart, och så träna på en måte MMA utan att hamna i buren på en måte och på toppen. Det är ju sånt som skihoppare börjar inte med skiflygning. Nej, börjar inte på 90 meter eller vad. Nej.
Så, men hvor det ender, det litt sånn vanskelig å si. Vi har jo nå noen norske, nå det jo UFC i København. UFC er jo en organisasjon, altså MMA er jo en, er jo en gren, en type idrett. Ok. Mens UFC er en organisasjon som har på en måte det største publikummet da. Så MMA fighter i UFC, eller er det? Ja, ok. Ja. Altså UFC er liksom plattformen? Ja, det er plattformen. Det, det er... finnes flere plattformer, du har Bellator, og du har ONE Championship i Japan. Så det er flere plattformer du kan gå på. Mens... Har du lov til å fighte på flere av dem, eller blir du ekskludert fra en av de andre? Ja, kun den ene, ja. Du signer eller skriver kontrakt med for eksempel UFC da. Så nå har vi jo Jack i Norge, ja, norsk-svenske Jack Hermansson, Emil Mek... I hvert fall som, går, som er de norske som går i UFC nå. Ok. Så, så det er jo en, det er en organisasjon som de går i. MMA i seg selv, er det på en måte en sportsgren som du på en måte aksepterer som en sportsgren nå i dag på en måte? Du pratet på ja. Tidligere, så synes du dette har kanskje ikke noe med kampsport å gjøre. Ja, jo, altså absolutt. Dette er jo blitt veldig populært, ikke sant, og brer at det er en veldig, noen sier en raskest voksende idretten, ikke sant? Ja. Men det er jo noe med at den er såpass ny også, da. Ja. Men nå, som jeg pratet på i sted, så kan du gå inn og trene MMA som en gren. Før så trente du enten karate, thai-boksing, kickboksing, taekwondo, eller hva som helst. Og så men nå kan du gå inn og trene MMA som en ren gren. Som en ren gren, og så får du liksom litt av alt da. Så, så jeg synes at det er kjempeartig å kunne kombinere på en trening, ikke sant? Vi som driver med kickboxing eller thai-boxing, som er vant til å gå og slå på puter, sekk, sparring og den biten der, så kan vi faktisk gå og begynne med litt bryting, som også er kjempebra trening. Og så kan vi begynne litt ned på bakken i tillegg og leke litt der, også, som også er en kjempebra trening. Og så tenker jeg at... Faen, det er tungt det er å bryte. Ja, ja, ja. Og du glemmer å puste også, vet du. Ja, ja, ja. Men å holde pusten, da er det kjørt. Ja, du blir ikke noe dårligere i taekwondo, da, som er en ren sparkesport, egentlig, hvis du bokser litt ved siden av, tenker jeg, da. Nei, nei. Det gjør jo noe liksom med deg, og du... Jeg synes det er bare bra å blande, ja, altså. Mm. Så sånn sett så er jo MMA en kjempefin ting å kunne trene, da, hvis du vil ha litt av alt, da. Mm. Fremtiden for klubben deres i Brumunddal? Ja, altså det... Nå er jo... alt ligger jo til rette for at vi skal kunne vokse og gjøre veldig mye ut av dette her, da. Nå har vi jo løgget litt i dvale lang tid, egentlig. Mm. Vi holder jo på... som for meg personlig så er det jo jeg ser på meg selv som motionist, ja, men jeg klarer aldri å slutte med dette her, ikke sant? Det ligger jo i blodet på en måte, så, og vi får se. Vi som sagt trener på Phoenix nå, driver om å bygge ferdig crossfit-avdelingen der nede, og håper at den blir ferdig nå i løpet av sommeren, og da er på en måte lokalet vårt neste skritt, da. Vi har jo et kjempeflott lokal, ikke sant? Og det er vi jo, har jo snakket litt med en, Erik Dahlén, boksetreneren på Raufoss, ja. Som vi pratet på å prøve å få til en boksesamling der nede i løpet av høsten. Hvordan er det dem som jeg da skal type ha lyst til å være med og prøve ut der? Er det åpning for å bare komme innom og se på litt, eller være med og kjenne litt på det? Ja, det er det er mye bedre å bare slenge seg med første gangen. Det er bare å møte opp. Nå kommer det opp, blir annonsert etter skoleferien, så setter vi i gang at treninga, og så skal vi prøve å... Vi har egentlig bare trent en eller to ganger i uka, men noen vil ha mer, og så er det litt sånn... Så lenge vi ikke driver en ordentlig klubb, da. Mm. Vi driver på for at vi synes at dette er morsomt, ikke sant? Og så... Så hvis vi skal vokse, så må vi bestemme oss for å starte en klubb også, og kjøre derifra. Men hvis vi synes at det er greit sånn som det er nå, så kommer vi til å fortsette med å holde åpne treninger der hvem som helst kan bli med. Navnet på klubben er nå? Vi kaller det Brumunddal Kampsport Gym.
finner du den på Facebook, så kan folk se der, for dere har en Facebook-side du kan følge, ikke sant? Ja. Da legger du ut informasjon der underveis på treninger og sånne ting, eller? Helt riktig. Ja. Vi kalte oss Brumdal Muay Thai Gym, vet du, for ja. Det var jo liksom det vi satset på, men det blir så sært, vet du. Det er så folk... Ja, så både du og Jarl har jo en veldig brei erfaring fra dette her, så det er jo ikke sånn at dere bare kan trene én ting, dere kan jo på en måte tilpasse litt. Ja, absolutt. Så vi har jo ført hjertet vårt litt, da, vet du. Vi har ikke ført akkurat det folk ber om. så vi gjør jo det vi liker å drive med på en måte. Og så har liksom de som har hatt lyst til å bli med, få bli med. Og så tilpasser vi oss. Altså, vi har jo noen tidligere boksere som kommer innom, og kickboksere og litt sånn forskjellige. Og så tilpasser vi oss deretter og har det koselig sammen, rett og slett. Du er opptatt av å bygge miljø, rett og slett. Ja, så for meg så er det liksom det å fremme kampsport som er på en måte viktigste. Og så skal vi skal jo være åpen for alle. Vi skal være så inkluderende som det går an. Altså hvem som helst skal kunne komme innom. Det er ikke sånn at vi skal stenge noen ute av noen årsak, egentlig. Det er bare å bli med. Vi skal være den mest inkluderende klubben som finnes. Tips for folk som kunne tenke seg å kaste seg på? Vet du hva, altså er det noen ting folk går og frykter som gjør at de kanskje ikke hopper seg ut i det? Har du noen ord du kan sende på veien der? Nei, altså... Nei, det er bare å prøve også. Altså, vi vil forskjellige ting da. Noen vil oppnå forskjellige ting. Noen kommer til oss for at de vil gå ned i vekt, altså det som er, og noen vil liksom lære seg å bokse, eller noen tunge halespark, for eksempel. Ja. Men jeg tenker at det er liksom uansett, det som er viktig for meg er å bygge et miljø der folk kan komme og få litt fri fra hverdagen, da. Litt uavhengig av akkurat hva de ønsker. Mm. Så hvis de har lyst til å prøve, så er det ingen grunn til å ikke komme. Altså. Nå, jeg drømmer jo litt om å begynne med de små, ikke sant? Ja, det er kult. Barn. Ja. Kan få Agina, yngstedatteren min, er jo bra på en flekk. Alt for mye. Kan du ta hver kveld fra 5 til 8? 5 til 8, ja. Ja. Ta ut energien. Da kan det hende at det kommer litt økonomi inn i bilen. Kan hende at det er verdt det også. Ja, nei, men det... Når jeg trener da, så jeg forventer ikke at folk skal være akkurat som meg, men når det gjelder dette her, når jeg får på meg utstyr og kanskje går en rolig sparring da, med en kompis eller noen andre, så hamner jeg inne i boble, som på en måte andre kanskje vil kalle for yoga, ikke sant? Mm. Det er ikke sånn at vi slår hverandre helseløse eller noen ting sånn, men det hamner inn i et sånn fokus som gjør at alt annet blir borte da. Så deilig. Du har ikke tid til å tenke på PC-en eller telefonen eller noen ting sånn. Altså, du må være så fokusert, og noen klarer det over lengre tid. Ja. Og noen må trenes for å klare litt lenger. Ja. Så dette fokuset bort. Men så for meg så er det på en måte en kjempefin måte å koble av på da. Og så... Som sagt, jeg er jo motionist, kaller jeg meg selv nå, da. Men det er jo bra for helsa, og rett og slett bra for psyken. Så bra. Ingen begrensninger. Da vet jeg det, folken. Da er det bare mulighet til å bare henge dere på Facebooken deres. Ja, ta kontakt. Ja, bare kontakt til meg eller Jarl eller hva som helst. Ja. Ellers så dere som har tvinget dere gjennom og følt med på babberen til meg og Stener i dag, så... har vi da en podd som heter Nordpodden. Følg oss gjerne der. Vi har nylig lagt ut en episode med Magnus Jackson. Det ble en ganske spenstig podd. Skikkelig bra. Ja, så gå gjerne inn og se på den. Takk. Selv takk.